Du har en sånn regel på is I Polhavet at du bruker staven din, og så hugger du tre ganger. Hvis den ikke går I den på tre hugg, så bærer den det. Og det ikke mye som trenger, fordi den kan være ganske tynn. Nyfrosset is der oppe ekstremt sterk og seig. Så når du går på disse tynne, nyfrossede råkene, så kjenner du at at duver. Så vi kom til en åpen råk og fulgte den litt, og så var den frosset delvis over. Men det så ut som vi kunne gå ned og følge på råken til vi kom til bedre, I stedet for å gå I skruisen. Så gikk jeg ned på råken, og så hugget jeg tre hugg på utsiden, og det holdt. Og så gikk jeg litt lenger, kom jeg rundt en sånn koss. Bort fra de andre, og så den litt dårlig, så hugde jeg en gang til på innsiden, og så gikk bare staven tvers igjennom, og sekunder etter så bare åpner isen seg, og jeg går da I denne råken da, med 15 kilo ryggsekk og pulk og ski og det hele. Så da vi tok av skoen, så jeg jo at dette var en betydelig frostskade på tærne. Og ekstremt kjedelig. Så man jo sånn at man vil jo, du har brukt så mye krefter og så mye, og hodet så langt foran kroppen, så det å bare gi en håndkle forferdelig vanskelig greie. Så jeg fikk liksom ordnet det opp, og så gikk jeg neste dag, og da begynte det liksom å bli blemmer, og så begynte det å sprenge under neglene, og så måtte jeg de neste dagene ta hull på neglene, og så begynte det å komme betennelse ut av neglene, og så begynte neglene å sprette, og så begynte det å komme smerte, og så hadde jeg det gående sånn 10-12 dager senere, så var det så utrolig vondt at jeg tok en smertestillende, ketogal, syntetisk smertestillende. Og det var jo helt fantastisk. Plutselig skjønte jeg at den verden, sånn pilleverden, den kunne kanskje ha noe for seg, for plutselig så du blir ikke kvitt all smerten, men toppsmerten, ikke sant? Så plutselig kunne jeg nyte dagen og gå foran og gå med ordentlig skritt, og det var en helt fantastisk dag, og det sto at den skulle vare, jeg husker ikke, 8 timer. Og så tok vi ved 4-tid så tok vi en kort pause, og skulle vi gå 1 time til, og fra den pausen de begynte å gå, så plutselig var den borte. Og så klarte jeg ikke å gå I det hele tatt. Og da kom Sjur Mørdre som var med da, bare opp på siden og sa «Ja, det var vel det», sa han. Og det var helt forferdelig. Da datt poletten ned. Da var det egentlig bare å be om assistanse. Og så kom det et fly neste dag og hentet meg ut.